Liselotte Lefdal, er du klar for 50 spørsmål? Vi får se. Jeg håper det. Jo da. Hva tenkte du da Håvard utfordret deg? Jeg lo godt. Det er vanskelig å ikke le av Håvard, eller med Håvard. Så jeg lo godt, og så tenkte jeg klarer aldri å være like morsom som han. Men jeg får bare være av meg selv, og så får det være bra. Har du sett noen av de andre 50 spørsmålene? Ja, jeg har sett noen av de. Jeg så den med Peter, og så så jeg Mathilde. Og så Håvard. Så jeg har sett noen, jeg følger jo med på Hester 60, så jeg har sett noen av de. Har du en favoritt? Av 50 spørsmål? Nei, det må være Håvard. Ja, det er min også. Ja, veldig gøy. Veldig gøy. Det er kanskje en favorittserie som vi har laget. Ja, det er jo Geir i rideskolen. Det var veldig gøy. Det var ganske i startfasen når vi flyttet hit. Og så kom jo Geir og deg, og det var sånn guttetime, eller det var litt, eller voksne var det, var ikke bare gutter, men det var en veldig fin gjeng. Veldig mye latter. Det var veldig gøy. Anbefaler alle å se de filmene. Ja, de må se den. Så jeg tror den var veldig populær, og jeg tror, tror faktisk de savner litt. Ja, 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 det var kjempegøy. Den er sånn lav kvalitet med iPhone og alt sånt, men det var gøy for det. Ja, men det var moro. Ja. Jeg husker den ene timen når Dan skulle lære å galoppere, og så gikk salen, for han lente seg liksom sånn, og så bare datt salen rundt, og jeg bare, dette får du ikke lov å vise hvor det er. Ikke helt, men veldig gøy. Og Dan er jo i rideskolen fortsatt med barna sine. Ikke han rider ikke, men han tror det var gøy med et sånn comeback med gutta. Ja, Dan er jo god nok grunn til å se den serien. Fordi den er så morsom. Han er fantastisk. Ja, det var gøy. Så det er favorittserien fra Hester 60. Ja. Hvor gammel er du, Liselotte? Jeg har akkurat fylt 30 år. Er det stort? Det føles ikke sånn. Jeg føler meg fortsatt som 22. Ja. Hvilken gren rir du da, for de som ikke kjenner deg? Jeg rir sprangridning. Hvor mange hester har du som du rir selv? Akkurat nå har jeg 5. Har du en favoritt? Ja, nei. Altså, jeg er veldig glad i alle hestene mine på ulike måter. Jeg har jo hatt Carter lengst, og han er jo liksom kongen på stallen. Og så er jeg veldig glad i alle. Det er sånn, når jeg står og saler på, når andre saler på eller sånn, så står de sånn, fordi jeg vant den hver gang jeg holder på med dem, så får de godteri og sånn. Så jeg er veldig sånn, jeg er veldig glad i hestene mine. Og Sabina har nok en liksom ekstra stor plass i hjertet mitt. Vet du hvor mange hester du har hatt? Nei, men det burde jeg regne ut. Det hadde jo vært kjempegøy å vite. Det er nok en del. Oi, det blir et prosjekt. Ja. Det må startes opp. Hva het den første hesten din? Det var Junior. Ja? Ja. En pony? Ja, det var Junior. Han var, altså, han var jo min, men han gikk jo i rideskolen. En hvit, liten treerpony. Og han var verdens søteste. Jeg husker jeg lærte å galoppere på han. Og så hadde jeg akkurat lært å galoppere. Jeg var jo vel sånn, jeg vet ikke hvor gammel jeg er, 4 år, eller, altså jeg var ganske liten. Og så var det sånn over, eller sånn, inn i Ridalen, sånn vant, men så var det noen som gikk på tur, på søndagstur, som liksom hoppet opp bak der, og så skvatt han, og så liksom tok han sikkert et steg til høyre, jeg tenkte at han bukket, men han gjorde ikke det. Og falt jeg, og så brakk jeg skulderen. Nei. Og da ble jeg livredd. Ja, det skjønner jeg. Så jeg sluttet jo å ri, eller sluttet å ri, og sluttet å ri, jeg gjorde jeg ikke, men etter det turte jeg jo ikke mer, så pappa kjøpte inn masse Shetlandsponier. Og på det lasset med de kjettisene, for jeg ville bare leke med hestene, og være i stallen og holde på med dem og sånn, så var Pepsi Twist. Ja, den jeg hørte om. Så Pepsi var jo liksom, hun er jo her enda, og har henne her nå. Hvis ikke det var for Pepsi, så hadde jeg ikke ridd den dag i dag. Hvilken hest tror du har lært deg mest da? Pepsi. Ja, det er det. Ja, hun blir sånn rørt. Nei, hun har betydd desidert mest. Hvis ikke det var for henne, så hadde jeg aldri ridd i dag. Det tror jeg ikke. Jeg har alltid likt å holde på med hesten og den delen, men jeg ble liksom så redd når jeg var liten. Og når jeg fikk henne den lek og moro med hest, det tror jeg er noe av det viktigste. Så jeg liksom rei skogen, børsta og fletta, og liksom vi lekte. Og det ble gøy liksom på den måten. Og så begynte vi jo med det her kjettisk galopp da. Og ble vel, det var jo veldig stas. Så oppe før skolen og trente, og det var helt bonanza. Jeg lagde sånn der egen fôrplan til henne, med havre og sukker og olje, og det var helt vilt. Og det var sånn, det var opplegg altså, og liksom treningsplan, og ja, det var skikkelig gøy. Så da liksom
tror jeg på en måte det også vært med å forme nå med spranghesten og med system og sånn, bare fra tidlig alder da, liksom hvordan man trente til de galoppløpene og liksom, ja. Så det var, hun lærte mye av det. Lærte veldig mye av Pepsi. Hva som så spesielt med Pepsi da? Jeg tror det at hun har vært så snill. Ja. Godt hjerte. Bare snill og grei, litt sur mot andre og sånn. Hun en hoppe. Så hun var snill. Ikke boka noen gang eller gjort noe sånn tullete, men hun var jo rask også. Mm. Så jeg fikk nok litt det vinnerinstinktet, for jeg skulle vinne også på de her ponygaloppløpene. Det var ikke bare at hun var snill, hun var rask. Ja. Nei, så hun bare fantastisk på alle måter. Du har jo en rideskole også nå. Mm. Hvor mange rideskolehester er du, eller har du? Ja, det varierer stadig. Jeg tror vi har rundt 36 nå. Ja, det er bra det da. Mm, det er veldig bra. Hvilken rideskolehest er mest populær da? Oi, det her prøver jeg å spørre jentene om litt innimellom. Ja. Jeg tror Fairytale er veldig populær. Men det er jo liksom vi som bestemmer litt hvem som får ri på hvem, og så får de ønske seg. Av ponyene så tror jeg det kanskje Fairytale og Busby. Mm. Og av de små ponyene er jo Bambi best. I mine øyne, for det er jo min pony. Ja. Og store hestene så er det vel... Nei, vi har så mange fine, men Ebony er vel liksom veldig, veldig hvis, fin da. Hvis du skulle hatt en av rideskolehestene selv som din... Ja, de er jo mine da. Ja, men sånn du skulle tatt over og hatt som konkurransehest da. Nei, da... Nå er jo presten... Nei, Ebony er jo min. Og han er veldig sånn fin og allsidig, og så han kan sikkert gå dressur ganske høyt, og sprang. Mm. Så han er veldig fin. Så har vi en som jeg har hatt et års tid nå, som heter Presco. Mm. Og den har liksom hoppet i en 20-klasser og er veldig fin. Og nå på juleavslutningen så har vi alltid sånn høydehopping. Og da hoppet han veldig høyt. Mhm. Så han er veldig fin. Presco liker jeg godt. Og Ebony, ja. Stemmer det at noen av dine hester også går i rideskolen innimellom? Ja. De går en time og to og sånn når det passer seg, og når det trengs. Og... Hvis det er litt kult, ja. Ja. Og det funker egentlig veldig bra. Mm. Jeg har liksom så stor... Mange som rir her er veldig flinke og har ridd i sporten og sånn tidligere. Så liksom innimellom, hvis jeg ikke rekker å ri en hest eller noe, så ok, nei, men hun kan ri den i dag. Mm. Og så er jo instruktørene våre så flinke, så jeg har veldig tillit til at liksom alt blir jo fullt og gjort riktig og forsvarlig. Ja. Så mine hester går ut i rideskolen. Ja. Mm. Og ser du etter, når du skal kjøpe en ny rideskolehest, hvilke kvaliteter er viktig at de har? En rideskolehest? Ja. En rideskolehest er jo viktig at den er snill. Mm. At den er... Jeg liker liksom å kjøpe de litt yngre, eller litt sånn, og sånn at vi kan forme de. Vi bruker ofte litt tid vi ansatte på å ri de, og gjøre en jobb med de før de kommer i rideskolen. Så egentlig bare at den er snill, og at du ser den har potensial. Jeg ser jo på en måte, når jeg kjøper en rideskolehest, så kjøper jeg jo en hest jeg kunne tenkt meg å sitte og ri på selv. Ja. Så det er jo liksom, vi har veldig fine skolehester, synes jeg da. Mm. Men vi må jo ha litt for alle, så det er jo... liksom litt av alt, men samtidig så liksom at de skal være snille men også at de har potensial både i sprang og dressur og, ja. Hvis du skal kjøpe hest som du skal ri selv bare da, hva er det du faller for fortest da? Jeg tror faktisk og det blir jo litt det samme med skolehestene men øynene når du møter en hest og du liksom drar på å prøve en hest og så møter du den for første gang liksom det vesene du møter og så øynene og så liksom det vesene, det er jeg veldig opptatt av jeg husker liksom Oase, den gamle hesten min som jeg var veldig glad i jeg husker liksom jeg møtte henne første gang var liksom sånn, og så hadde jeg repa henne, det var ikke noe veldig fin å ri på, nei. Men det første sprang jeg gjorde, og det var et kryss men bare det, hvordan de setter av bakken da, at de har liksom power i det avsettet, jeg hoppet kanskje 80 cm og så bare, ok, jeg kjøper den så det er ikke liksom bare med hvordan de hopper og ridbarheten og alt det der, men at du ser potensialet i det, og så veldig på øynene og liksom vesene når du møter dem på bakken, er jeg veldig, tror jeg, faktisk. Bra svar. Ja, det. Hvor mange er det som rir i rideskolen her da? Mange. Ja. Nei, det er 300 pluss minus. Oi, ja. Shit. Litt sånn usikker.
Og moren din, Anne-mor, også ridelærer. Moren min ridelærer, ja. Men hun gjør jo veldig mye administrativt. Det var klart ikke å si det ordet, men hun gjør jo mye kontorarbeid, og alle telefoner, mailer, tar imot alle liksom, som skal begynne å ri ridskolen og sånn. Så hun gjør en sånn veldig god jobb med alt det, som skåner oss som står mest underviser. Hun underviser fortsatt litt, men vi prøver liksom å skåne henne litt, for hun bruker så veldig mye tid på alt det. Så. Hvem den strengeste ridelæreren da? Tyra. Ja. Hvordan det å jobbe så tett med moren sin da? Det går som regel bra, men det kan jo være innimellom litt utfordrende, men vi veldig flinke. Jeg føler nesten vi snakker mer sammen på telefonen enn vi gjør i stallen, for vi på forskjellige steder og sånn. Så hvis hun drar hjem til Tønsberg, og jeg, så jeg føler nesten vi liksom, vi ser hverandre ikke så mye, for vi har liksom forskjellige arbeidsoppgaver, men så prøver jeg jo å være med på kontoret en gang i uka og gå gjennom ting og sånn og sånn. Men veldig glad for å gjøre dette sammen med henne. Det en veldig stor trygghet, og veldig, hun veldig flink. Hvis elevene dine skulle beskrive deg med tre ord, hva hadde det vært? Oi, du må jo spørre de, ikke meg. Ja, hva tror du da? Jeg tror jeg tydelig, engasjert og rettferdig. Det føler jeg i hvert fall at det Okay, da har jeg funnet to av elevene til Liselotte. Hva heter dere? Synne. Isabel. Og kan dere beskrive Liselotte med tre ord som ridelærer? Hun snill, og så hun veldig motiverende og flink til å lære bort. Ja, hvordan det å ha henne som ridelærer? Er det gøy? Ja, veldig. Jeg føler jeg lærer veldig mye hver gang jeg rikker hun. Hun har liksom alltid vært sånn et navn som man har visst hvem er. Ja. Og så når hun liksom kommer hit og skulle begynne å undervise her, så var jo det veldig stas. Ja, var det kult? Ja. Hvem den strengeste ridelæreren da? Liselotte. Hvem den strengeste ridelæreren da? Tyra. Ja. Hvor tidlig begynner en vanlig arbeidsdag her? En vanlig arbeidsdag? Ja. Nei, jeg er A-menneske, jeg må opp på morgenen. Så jeg i stallen som regel mellom 7 og 7:30. Vi forer 7:30, men jeg veldig glad i å være først i stallen. Så innimellom så er jeg her litt før det. Og når drar du hjem da? I dag så er jeg ferdig klokka 10. Noen dager så jobber jeg. De som jobber her jobber vakter, så de jobber enten morgen eller kveld. Men når man driver selv, så må man være litt mer. Så jeg, sånn som i dag, så er jeg fra 7:30 til klokka 10 i kveld. Og i morgen, da tror jeg er ferdig i 4-tida. Så det varierer litt. Men når du jobber så mye, blir det noen tid til kjæreste sånn da? Ja, finne litt tid da. Ja, så du har kjæreste? Ja. Hvor lenge har dere vært sammen da? Ja, det var et godt spørsmål. Jeg vet ikke helt med dato, egentlig. Vi litt, det er det jeg ikke under et år? Ja, under et år. Rir han eller? Nei. Så det ikke noen vi vet hvem er? Nei. Har du fått han til å ri her? Ja. Likte han det? Han fikk lov å ri på Tage, og han syntes Tage var litt treg. Okay. Så han har veldig lyst til å ri Fairytale, men den sier det er for rask. Ja. Men jeg tror jeg skal få han på Ebony en gang, ja. For det tror jeg liksom passer. Men han ikke så opptatt at han skal ri, men han syns det gøy å være med på stevne og se og sånn innimellom. Da. Hva syns han om at du driver med hester? Jeg tror han syns det veldig bra at man liksom har noe å holde på med. Veldig, sånn. Han veldig støttende, veldig supportiv og veldig liksom engasjert i det jeg gjør. Da. Ja. Så han veldig supportiv, veldig god. Har du et rytterforbilde? Rytterforbilde? Altså med ridning? Ja. Mm. Ja, eller det kan du veldig sånn. De svenskene er jo veldig gode på alt. Altså, Lisen Bratt Fredriksson, det er jo Power Woman Deluxe. Ser veldig opp til henne, synes hun er dritflink. Og så var vi jo i Falsterbo, det er jo liksom en av favorittstevnene i løpet av året. Og i fjor så var jeg så imponert over Nicole Holmén, som bare liksom red 13 hester i to forskjellige klasser og løp mellom arenaene. Så jeg det er jo mange flinke, men liksom, hun synes jeg også er veldig kul, da, som liksom har to barn, rir på høyt nivå, kan bare sette seg opp på en hest og liksom har noen andre som varmer opp, setter seg opp og hopper, og det er bare sånn, det synes jeg er dritkult, så jeg prøver, ja.
Hvor lenge har du ridd deg selv da? Jeg har vel ridd siden jeg kunne gå, eller ja. Heller noe sånt, tror jeg. Ja. Du har jo jobbet i utlandet med hest i lenge periode. Mm. Hvordan var det? Det var veldig gøy. Jeg er veldig takknemlig og veldig glad for den tiden jeg hadde i Tyskland. Ja. Jeg var jo der i 2 år hos Sjokkemølle, ja. Hos Alpo Sjokkemølle, og da var jeg i, de har jo forskjellige avdelinger, men da var jeg i Mulen, som er liksom show stable, og lærte ekstremt mye av det. Så jeg er veldig glad og takknemlig for det, både med hva jeg lærte om hest og alt det, men også den der reisen med å flytte til utlandet, bo for seg selv, og liksom det der, jeg tror jeg hadde veldig godt av det, vokste veldig mye på det. Så fikk jeg jo til og med være i Beijing i et halvt år. Så det var jo spesielt. Men, ja. Var det gjennom dem, eller? Mm. Da hadde jeg 12 hester fra Sjokkemølle der nede, som jeg konkurrerte med, og skulle de få salg og sånn da. Men vil du bli i Norge nå? Ja, nå vil jeg bli i Norge. Trives godt i. Ja, det er bra. Hva er ditt beste minne med hest? Det er jo mange, da. Du kan velge bare ett. Nei, det klarer jeg ikke å velge. Det er jo så mange trenger ikke å ha noe med ridning å gjøre heller. Nei, liksom beste minne. Jeg synes jo liksom den hverdagen bare. Jeg elsker jo, jeg er veldig sånn hjemmeskjær og veldig glad i rutiner og sånn. Og det bare å dra i stallen hver morgen, liksom se, høre hestene tygge på høy og den der, det er noe av liksom... Det er veldig rart, kanskje, men det er noe av det som er helt fantastisk. Ja. Men beste minne, jeg har jo mange liksom, oase vant det masse med, det var kjempegøy. Mm. Men til syvende og sist så er det liksom ikke bare den der, å, jeg vant det, det var kjempegøy. Det er mer den reisen, og det tror jeg er det som jeg synes har blitt så gøy med de unge hestene. Da, å være med å utdanne dem til et visst stadie, og være med på den reisen med det. Mm. Så jeg tror liksom minne og hva du lærer av hver enkelt hest på veien. Så møter du mye fine folk og liksom får oppleve mye. Har du en favoritt stevneplass? Falsterbo. Ja. Hvem trener du for? Jeg trener hver uke for Siril Hellesen. Ja. Så det har jeg begynt med. Jeg har gjort et års tid, kanskje litt lenger. Ja. Og det har vært veldig lærerikt. Ja. Veldig gøy. Jeg gjør mye greier som jeg ikke visste at jeg gjorde. Ja. Sånn øvelser og sånt. Så nå har jeg liksom lært litt. Ja, jeg gjør visst tydeligvis det riktige, men så vet jeg ikke helt hva jeg har gjort. Nei. Så nå har jeg liksom lært litt mer da. Det er så bra. Så det er veldig gøy å utvikle det. Og så er det hun skikkelig kul å jobbe med liksom. Ja. Hva er det beste Marie for henne da? Beste Marie for Siril, det er... Jeg føler at jeg lærer... mye, og så føler jeg også at vi på en måte samarbeider godt, at vi kan diskutere litt ting, og ja, den hesten gjør mer sånn, liksom ha noen å spille litt med og samarbeide med, så det synes jeg er veldig gøy. Du har vel barna hennes også på timer? Ja, det er også veldig gøy. Prøver du å få de til å bli sprangryttere, eller de er vel blitt sprangryttere? De er sprangryttere nå, ok, Sara er litt ung da, men Stella rier for meg hver uke, og så Sara rier rideskolen enda. Så mitt mission er jo å få de til å bli sprangryttere. Ja, jeg vet ikke helt om Siril er enig når de blir liksom eldre, men... Jeg så noen videoer med hinder på banen til Siril nå, så... Ja, nei, de trener i Herdis, så veldig flinke og veldig, veldig søte jenter å jobbe med. Hvor mange ganger har du falt da? Det vet jeg ikke. Mye. Jeg har falt av mye. Sara hentet meg bak i, lå bak i skogen der her i fjor, rett før Falsterbo, så hoppet jeg inn over gjæret. Det var krise. Når var det siste? Siste jeg falt av? Jeg tror det var, jo, vi hadde sånn der avslutning, vi har alltid sånn show. Det var veldig pinlig. Vi hadde sånn, hva var det, vinter, juleavslutning? Og så, hva var det vi hadde for noe? Vi hadde storleken. Da skulle jeg være litt rask, så dro jeg litt på innvendig tøyle, så hele podden datt over meg. Det gikk heldigvis bra med det jeg redde på Fairytale, og det gikk heldigvis bra med Fairytale, og det gikk bra med meg. Men da måtte jeg få tak i en av de som rider i skolen, som jeg vet er kiropraktorer. Jeg bare... Men det gikk bra. Fikk litt overtenning? Ja, litt overtenning. Hvis du skulle valgt en annen gren innen hestesport, hva skulle det vært? En annen gren innen hestesport? Nei, jeg fikk jo være med på det Hest 360, og da fikk jeg jo prøve... Mountain Games. Ja, det var gøy.
Det var gøy. Jo, det var gøy altså. Men jeg tror kanskje ikke jeg ville valgt det. Jeg synes det veldig gøy å ride dressur. Ja. Så jeg tror jeg kunne vært dressurutstyr, men da måtte jeg hatt en ordentlig god hest. Ja. Og ride liksom på høyt nivå. Ja. Det ser veldig gøy ut, ja. Ja, og så en med sånn skikkelig sånn... Power. Ja, ordentlig power. Mm. Så jeg tror jeg kunne vært dressurutstyr. Kunne du tenkt deg å prøve en helt annen sport da? Nei. Nei. Nei, det tror jeg ikke. Nei, det tror jeg ikke. Men du er vant til høye hinder. Kunne du tenkt deg opp fallskjerm? Ja. Ja? Ja. Men har du gjort det? Nei. Jeg tenkte... Jeg trodde kanskje jeg skulle få det i sånn 30-års gave. Men jeg ønsket meg sånn... jeg fikk... hva var det heter da? Hundeslede. Jeg skal stå sånn bak på sånn hund... Ja. Gøy da. I Alta, var det det? Ja, i Alta. Så det gleder jeg meg skikkelig til. Så det, men det ordentlig ut av comfort zone. Ja. Så, ja, så det kult. I kjæresten din, han ser kanskje dette? Ja, det tror jeg. Da kan jo han notere seg hva du ønsker til senere. Ja. Uffa meg. Hvilken farge liker du best på stevner? Hvilken? Farge. Å ja, farge. Alt jeg har vel nesten blått ja. eller hvitt. Ja, blått og hvitt tror jeg pleier å ha. Ja. Ja. Hvor går din drømmeferie? Hellas. Skal du på ferie i år? Ja. Til Hellas? Ja. Ja. Med kjæresten? Ja. Hva din favoritt matrett? Oi. Jeg veldig glad i taco. Mm. Og så jeg veldig glad i spaghetti. Du god til å lage mat da? Kjæresten min kanskje bedre. Bra for deg da. Hvis jeg går i dusjen og så kommer jeg tilbake, så det middag. Det veldig, veldig luksus. Ja. Hvor har du funnet han? Ja, så sjekker man har det, ja, hvor kompiser. Fant han ja. Faktisk? Det et spørsmål. Ja, ja det, hvor jeg fant han. Ja. Jeg har ikke vært for mange Tinder-dater, men jeg møtte ham på Tinder, og det 7 år siden. Og så møttes vi helt tilfeldig i sommer. Oi! Mm. Så det var, kjeden da, brakte dere sammen igjen. Ja, ja. Så jeg trengte litt tid. Ja. Ja, 7 år. Ja, men det er bra det. Ja. Og helt til slutt, vil du utfordre noen andre til 50 spørsmål? Ja. Jeg tenker Amalie Sten Hegre. Ja? Ja. Gøy? Ja. Hun skal starte rideskolen nå. Hun skal det? Ja. Så det må du spørre noen da. Ja, så bra. Mm. Takk skal du ha. Takk for at jeg vil være med.